Det aller viktigste du kan gjøre som eier av en Facebook-side, det er å skape dialog. Og den beste måten å skape dialog på, det er selvfølgelig å svare på alle tilbakemeldinger du har fått på din side. Noen av denne tilbakemeldingen kommer til å være positiv, noen kommer til å være nøytral og kanskje bare spørsmål, og noen kommer til å være negativ. Men det gjelder som eier av en Facebook-side å svare på alle tilbakemeldinger, og uansett hvilken type tilbakemelding det er, svar på en positiv og informativ måte. Til og med på de som skriver negative ting. For det er en del av det å ha en offentlig Facebook-side. Ikke alle vil like det du poster. Ok, da skal vi begynne med å besøke arrangementet vårt, for inni der så har Thor skrevet en tilbakemelding. Han har skrevet, stilig Odin, jeg er for øvrig noe lei av hammeren, så dette passet bra. Og da kan jeg svare han enten som utdannet eller som Thor. Eller jeg mener å si Odin. Og jeg har lyst til å svare som Odin. Så for øyeblikket så publiserer jeg innlegg og kommenterer og liker som Odin. Så da trykker jeg her på kommenter, og så skriver jeg hei Thor. Og så trykker jeg til enter. Og det var egentlig perfekt, fordi at da kan jeg vise deg hvordan vi kan gå inn, trykke her og trykke rediger. Og så i stedet for å trykke enter, så holder jeg inne shift og enter for å lage et mellomrom sånn som dette. Hei Thor. Så bra. Da ser jeg frem til å møte deg der. Og så bare siden han har referert til denne hammeren sin som han er lei, så kan vi kanskje skrive noe rundt det. Ta med hammeren for sikkerhets skyld. Kan være noen vil leke med den. Eller Odin. Sånn. Nå har vi svart på kommentaren hans, og vi har også skrevet noe som vil skape mer dialog, for vi har stilt han et spørsmål. Og som jeg har nevnt om igjen, det viktigste på Facebook, det er å skape dialog.